President, 19. juni vedtok Stortinget at vindkraftkonsesjoner skulle gjennomgås. Forventningene var store, både på Haramsøya og en rekke andre steder i landet vårt. Så kvitterer Tina Bru ut vedtaket i forslag til budsjett ved å vise at departementet nå har, eller snart har gått gjennom 5 konsesjoner. Gjennomgangen har fått null betydning i den virkelige verden, og viser at partiene som stod bak vedtaket i juni, som da var Arbeiderpartiet, Høyre, FRP, Senterpartiet, Venstre og KrF, har holdt folk for narr. Man kan lure på om juni-vedtaket bare var en avledningsmanøver. Ta for eksempel Gismarvik vindkraftverk. Opprinnelig så ble det søkt om at turbinene skulle ha en makshøyde på 130 meter. I den endelig godkjente planen er turbinene på 200 meter, og dette er, fra departementets gjennomgang, åpenbart helt fint. Eller Haramsøy, der NVE, mens FRP satt med statsråden, droppet å varsle innbyggerne om endringer i konsesjonen. Her viser Bru til at det jo sto 2 reportasjer i lokalavisa, og da må jo folk ha skjønt at det ble endringer. Og gjennomgangen sier at alt er også fint og flott med Haramsøya. Vedtaket i juni innebar at kun saker som ikke er endelig vedtatt skulle gjennomgås. Nå ser vi hvor korttenkt også dette var. Måkaknuten vindkraftverk fikk ny eier i 2017, som søkte da om fornyet konsesjon. Dagen etter søknaden fikk de innvilget fornyet anleggskonsesjon med en samlet installert effekt på 66 megawatt. 5 dager senere godkjente NVE en utvidelse av effekten til 99 megawatt. En så stor endring skal etter lovverket utløse ny konsekvensutredning, men det skjedde ikke. Og siden saken er ferdig behandlet, så blir det ingen ny gjennomgang av den saken. Mener Solberg at den manglende lydhørheten overfor lokalbefolkning er riktig, og at den pågående rasering av norsk natur bare kan fortsette som frem til nå? Statsminister Solberg. President, regjeringen har lagt frem en stortingsmelding om vindkraft som strammer inn på konsesjonsreglene, på tiden og på hvor store endringer det kan være fra gitt konsesjon til det som vi faktisk bygget, ved at man har tydeligere og klare definerte krav i det. Det er jo imøtekommelse av nettopp at det er eksempler på at de konsesjonene som tidligere blitt gitt, med et for stort spenn i hva du kan oppleve, altså for stort handlingsrom innenfor konsesjonen som er gitt, at det oppleves som et annet prosjekt fra de som er lokalt, at det skal vi nå ta grep om. Det er jo et hovedbudskap i den stortingsmeldingen om vindkraft som er lagt frem for fremtiden. Men når det gjelder konsesjoner som er gitt, og spørsmålet om det som ble vedtatt før 19. juni, så var jo spørsmålet om det var gjort på, om det var gitt på bakgrunn av uriktige ting. At det var feil i saksbehandlingen. Det er gjennomgått, og det er ikke funnet feil i saksbehandlingen knyttet til dette. Så kan man mene at de gamle konsesjonene ikke var riktige, og at i dagens tilstand så ville ikke man fått den typen konsesjoner med den typen vilkår. Men det er altså ikke gjort feil i konsesjonsbehandlingen i forhold til den gjennomgangen som har vært gjort. Det er altså ikke et grunnlag for omgjøring av konsesjonene på bakgrunn av saksbehandlingsfeil med den gjennomgangen som har vært. Og da får vi heller jobbe med hva er regelverket for fremtiden. Og regelverket for fremtiden må være at det er mer forutsigbarhet på at det man sier ja til er det man til slutt ser, ved at det er tydeligere og klarere, både kortere tidsfrister og tydeligere og klarere begrensninger på hvor stort spenn du har til å gjøre endringer på selve prosjektet innenfor den gitte konsesjonen. Moxnes. President, jeg synes at Solbergs svar tyder på at vi har rett i at vedtaket 19. juni det var et skuebrød, det var et forslag fra disse partiene på liksom i møte komme vindkraftmotstanden uten et vedtak som faktisk fikk reelle konsekvenser. Og det, president, er å føre folk bak lyset. Det bør både Arbeiderpartiet, Høyre, FRP, Senterpartiet, Venstre og KrF svare for, ikke til Rødt, men til folk som er lei av rasering av natur landet rundt. Så er det et forslag til behandling i Stortinget fra FRP om at utbyggingene av vindkraftverk som er brakt inn for domstolene skal stanses inntil sakene er avgjort. Veldig viktig for folk på Haramsøya. De venter på at domstolen skal stanse arbeidet og ser frem til å få svar på det. Mener Solberg at det er riktig at utbygginger bare får fortsette før domstolene har sagt sitt om saken? Statsminister Solberg. President. Når en sak er brakt inn for domstolene, så er det opp til domstolene å vurdere om saken skal gi oppsettende virkning.
Det ville være feil hvis vi skulle overprøve eller ikke følge det som er de vanlige reglene. De fleste i en sånn sak, hvis de bør inn for domstolen for å stoppe aktivitet, vil jo be om oppsettende virkning, slik at det ikke skjer aktivitet før man er ferdig med hovedforhandlingene knyttet til det. Men det at regjeringen skulle gripe inn og ikke gjøre det som faktisk er norsk lov, nemlig la domstolene stoppe det, vil jeg anse være virkelig feil. Moxnes. President, det er jo NVE som har kontroll over vindkraftkonsesjonsprosessene. I fjor så en rekke forskere fra CICERO blant annet nærmere på dette. De mener at NVEs konsesjonsbeslutninger er uforutsigbare og også lite gjennomsiktige. Og litt for ofte heter det at beslutningen er fattet, citat, ut fra en samlet vurdering, citat, slutt. Så har Rogaland fylkeskommune i en gjennomgang av alle vindkraftkonsesjoner hos seg vist at praksisen NVE følger i konsesjonsbehandlingen og i konsekvensutredningsprosessene er, etter deres vurdering, tvilsom i forhold til gjeldende regelverk. Spørsmålet er om det er riktig at det er departementet og NVE selv som går gjennom sakene som Stortinget har bedt regjeringen se på, eller bør praksisen granskes av en mer uavhengig instans? Statsminister Solberg. President, enigheten var at det var NVE som skulle gjennomgå dette når det vedtaket ble fattet 19. juni. Regjeringen har fulgt opp det man var enig med partiene som stilte forslaget om på det tidspunktet. Det er slik at alle konsesjoner, både vindkraftkonsesjoner, vannkraftkonsesjoner, gis etter en samlet vurdering. All økonomisk aktivitet som er konsesjonsbelagt gir en samlet vurdering. Fordi vi må veie av og til miljøhensyn, opp mot næringshensyn, lokalsamfunnets hensyn, alle de tingene på jobb og annet. Dette er faktisk den vanlige standardmåten vi gjør det på. Vi sier at her forsøker vi å bli enige om hvilke forhold veier tyngst. Regjeringen har sagt nei til noen vindkraftprosjekter knyttet til trekkfuglområder, fordi at vi har lagt vekten etter en samlet vurdering mer på miljøhensynet enn på de næringsmessige hensynene. Sånn er det alltid når vi behandler saker.